I dag har jeg vært på en liten utflukt på veggroa på Biri. Jeg skal møte to damer for å gjøre et intervju. Vi skulle lage intervju om en sånn teaterstykke som skal gå på Kvenstugua på Valset i august. Det er sånn teater med sånn musikalsk tilsnitt, så det passer bra inn i programmet mitt. Så jeg skal intervjue dem om det teaterstykket da. Det jeg pratet om før, noe som heter Kors på hersen. Et lokalt stykke som de har sett opp før, og så skal de sette opp på nytt i år. Så jeg lager et intervju med dem om det teaterstykket, da. Litt sånn promotering til det. Det ble litt forviklinger når jeg kom på bergkroa, for jeg hadde lyst på noe å ete. Hadde håpet de hadde enten et rundstykke eller en baguett eller noe lignende med noe godt på, ost og skinke eller noe. Men da jeg kom dit, så var det bare en sånn salatgreier inni monteren der. Jeg er vant for at når jeg kommer på en bergkroa, sånn gammeldags restaurantkaffe da. Sånn kafeterie og bergkroa, at det står liksom linet opp. Smør, brød og baguetter og sånt som kan forsyne deg, men det var veldig lite utvalg der. Og da spør det hun jinta i disse ved kassa da, om ikke hadde noen baguetter og sånn. Jo, om hadde på gatekjøkkenet, sa hun. Det er et gatekjøkken som ligger i tilknytning til den veggroa, som liksom har samme... De ligger liksom i samme lokale, kan du si. Så de satser på at det er samme innehaveren. Ja, han kan kjøpe på gatekjøkkenet, sa ja, men kan jeg ta meg din og ete her, han sa. Nei, det kan jeg ikke, sa jeg, det var ikke lov. Nei, vel da. Det var like langt da, tenkte jeg. Men det var dårlig gjort, synes jeg, at jeg ikke kan ete ting en kjøper der inne på kaffe når det er samme bygningen og samme lokala. Det synes jeg var dårlig, sa jeg og sender. Og så spørte jeg om de hadde, så sto jo en sånn menu der da. Med over disken, menu med forskjellige varme og kalde retter og sånn. Og så kikket jeg på rekesmørbrød. Det hadde de, det sto på lista der, men det sto ikke inne i disken. Så jeg spurte, skal rekesmørbrød, lager de det til hvert som bestiller, sa. Så jeg, så jeg sto på menyen midt på, ikke sto noe fremme. Nei, det, nå har vi litt mye å gjøre, sa. Så det hørtes litt ut som vi kunne få rekesmørbrød helst, så ble det litt sur på da. Og så hentet det meg at jeg kjøpte en flaske med noe sånn kullsyrevann. Sånn isklar. Kjøpte jeg flaske, det kan være det samme, så jeg orket ikke styre noe mer. Så kjøpte jeg en flaske med isklar da, og så ble jeg litt sur på da. Så gikk litt sånn slukøra inn i lokalet og satte meg. Og så kom inn i at avlukket vi skulle sitte i da, så sa hun venninna mi. Nei, så kom hun. En av de to damene jeg hadde med meg, kom med en vaffel med rømme og syltetøy på. Og da... spørte jeg, som har vafler, altså. Det fikk jeg lyst på, altså. Altså da, ja, men jeg kan kjøpe vafler til deg, sa hun, venninna min som var med der. Hun andre, ja, fint hvis du kan gjøre, så kan du betale deg tilbake, altså. Så kan jeg finne en og kjøpe en med rømme på, altså. Så gikk jeg av gårde, og så gikk det noen minutter, og så kom jeg tilbake med en diger vafel med mett med rømme på. Og den var fryktelig god. Den fikk jeg påspandert da, faktisk, av venninna mi. Det var veldig snilt, og jeg koset meg med vaffel før vi gjorde opptaket. Og så fikk jeg ete opp den da, drøkket brusen min, og så laget vi intervju, og det har vært veldig bra intervju. Synes det gikk veldig fint å prate med dem, synes det ble et årligt opptak. Så vi fikk fra det viktigste om teaterstøkk og sånn. Litt praktiske opplysninger og litt sånn forskjellig, så de fikk god reklame for teatret sitt. Og så, når vi var ferdige, da tok jeg med meg... ja, jeg tok med opptakeren min, så gikk vi ut av til kasseområdet her, og der hadde en isdisk. Så jeg tenkte at jeg skulle kjøpe meg en saftdisk på turen hjemme, så jeg fant en lollipop. Og så tenkte jeg skulle takke hun der, jeg sier for at vi innta da, at jeg hadde fått ete med Matt og likevel, hun som stod i kassa. Så jeg tok en lollipop, og så gikk jeg bort til kassa, så kom jeg, og så sa jeg at ja, jeg fikk ete med Matt likevel, så jeg fikk en god vaffel til venninna mi, så ble jeg fornøyd likevel, sa jeg. Så da fikk jeg sagt frem det at jeg var fornøyd. For hun, venninna mi som var og kjøpte vaffelen, hun hørte at hun hadde begynt å prate på dette med meg. Når jeg hadde gått ifra kassa første gangen der. Og så skulle hun gå og kjøpe vaffel opp med meg, og hørte at hun pratet med noen andre ansatte der om det jeg hadde sagt da. At det var liksom samme bygningen og samme lokale og sånn, og så var det ikke lov til å ta med mat fra gatekjøkkenet inn i veggroa, så jeg syntes det var dårlig. Da hadde jeg vært i samtaleemnet ansatte imellom. Så da skjønte jeg at det ble liksom tatt opp på kammerset, at jeg hadde fått et tema å prate om.
Så da tenkte jeg at jeg skulle prøve å få tak i kassa innta da. Det fikk sagt ifra at jeg var fornøyd allikevel. Når jeg fikk denne gode vaffelen, for den var veldig god. Mjuk og god vaffel. Så jeg fikk heldigvis en mulighet til å prate med etterpå. Så da ble jeg fornøyd likevel, sa jeg som sagt også. Så da håper jeg hun kunne formidle det videre som andre ansatte. Så jeg har vært tatt som en sånn veldig sur og misfornøyd og klagete kunde. I tilfelle jeg kommer flere ganger, for jeg så de hadde kjøttkaker der. De hadde kjøttkaker i middag til hvert slags 200 kroner. Og der fikk jeg innmari lyst til å kjøpe en dag, hvis de har det flere ganger. Hvis det ikke bare var i dag, så har jeg lyst til å kjøpe det en gang. Og da vil jeg at hun skal kjenne at meg som en sånn sur, klagete gubbe. Så på grunn til det så var det litt viktig for meg da, å få prate med hun inntatt etterpå. For sagt at jeg hadde etter meg mett på en vaffel, at den var god. Og at jeg til slutt ble fornøyd da. Det var viktig for meg å få fram, men det fikk jeg med seg. Og da håper jeg bare at hun brakte det videre, at den hun pratet med tidligere der. Så det ble litt sånn utflukt med litt forviklinger, men det gikk bra til slutt. Og jeg var fornøyd. Det var veldig god vaffel, som sagt. Jeg var fornøyd med radioopptaket. Og det er veldig koselige damer altså, som kom. Jeg ene har jeg møtt mange ganger før. Hun har nesten vært som en liten venninne av meg. Hun andre har jeg møtt en gang eller to før hun også. For hun har vært med og reklamert fra teaterstykket tidligere. Så det er alltid koselig å møte altså, to damen der. Så nå har jeg gjort radioopptak og kommet hjem igjen og ut og går tur. Og da er det litt mye mer å si. Nå har jeg pratet litt om min utflukt i dag til vegkroa på Biri.